there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Der har du i hvert fall brønn, vannet rent ut gjennom grunnvann. Åh, det var mye mygg. Knott. Det en av de mindre grunnene. Det ikke bra. Jeg får bare håpe at det ikke er noen flaggen disse her. Jeg håper det ikke er noen flaggen disse rundt her. Ja, hold på nå. Der ser du der sånn nisje i veggen der, som de hadde sikkert med sånne utstyr. Her vaktrommet, med den der... den godt, tenker jeg? Sitter du den, tenker jeg. Ja, jeg har synd, dette. Det som jeg sitter og sier at jeg... Hadde du fått smørt den med VT40, så er det bare ett tak, vet du, så kan den... Så er den oppe og går. Det skikkelig resultat, ikke? Det her var moro. Det her var moro. Han har interessert før, så det var litt før. Det var litt den ene jeg skulle vise den andre. Ja. Det er flott, bare. Dæven, hva skratt jeg er. Hæ? Skratt, skal vi ha et edderkopp i armen akkurat? Ja. Ja. Så der er det du går, ja. Her har det stått en sånn... telefonen gjerne ikke, ja. Men det er noe som de tar pyrre på, da, jeg der. Det var mye som skjedde etter krigen over. Det kan det ha vært, jo. Ja. Det er mye folk som vil ødelegge ting. Det er litt av konsept de egentlig har bygd og mørt og ordnet og styret med, vet du? Det er ikke bare litt de har jobbet her borte i Vestfold. Her før du, altså. Ja, det var det i vinter. Men da har det så mye snu at jeg gadd ikke å fly opp på fjellet her. Ja, det er... Ja, den er stillingen der, ja. Der, også er stilling på venstre side der. Der, ja. Der borte er en stilling. Hva da? Er det noe bas da? Hæ? Der borte også er en stilling. Ja. Men jeg gadde ikke gå sist, for det var så mye snu her. Nei, jeg skal bare ta og snike. Jeg tenkte at hvis jeg står her, så går han og ser opp andre fjell der borte. Der, ja. Så løpte de rundt der. Det var god dekning, altså. I hvert fall utover, ned mot vannet. Det er begge veier. Og der, ja, da ser du der en mur. Ser du der borte på skogsholdet der? Ja, oppe i toppen er skjæringen der. Ja. Der er det et eller annet. Der er en stilling. Der ser du et eller annet der. Jeg tror det er en stilling borte der, ja. Nå har ikke vært der borte, så har jeg ikke peiling på hvordan det ser ut her. Nei, det er jo faen meg litt jobba, sannsynlig. Det betyr noe eller annet annet. Tenker du? Nysløpen som de har flyttet rett ned. Det har blitt noen tonn med betong der, her. Ja, fy. Løft. Dritløft. Det er ganske godt å vakta, tenkte jeg, på så gammelt her. Ja, det står det. Det kommer til å stå i 1000 år, denne her. Ja, det kommer til å stå. Hva skal vi lage? Skal vi gå ned nå? Skal vi gå ned her, eller? Skal vi gå samme veien? Ja, vi går til å gå samme veien. Jeg sikkert tråkker og vrikker angler og dritt. Det kan gå ned der, eller der. Kanskje?
må du ikke få en forlengd til rullene her, så. Ja, det blir jævla høyt nå. Ja, ta så godt. Ja, men du kan gå opp her. Du går opp her. Ja. Vi er på andre siden av veien, men ja, da er det oppover på andre siden der, da. Vi har vært inn i den ene vi nå. Det er bare kanskje det bryter dekningsrom, da. Ja, det var det egentlig var. Med noe søppel inn i drømmen, da. Jeg lurer på faen om vi har vært oppe her, men bare vært... Jeg tror jeg bare fant den ene her. Det er sånn var det is i vinter, så jeg måtte faen meg balansere ned der. Vi får bare ta det med ro. Det er ikke noe hastverk i dag. Hva tenker jeg? Ja, de har laget. Og muret opp her. Det var mulig å se hvordan naturen hadde vært før de gjorde det. Det var bare fjell her da. Fjell og skav. Men det var, jeg vet ikke hvor mye skav det var her. Man fikk på liksom det der, her ser det mura opp her også. Jævla flott mura, vet du. Jeg kan tenke meg at det er det et eller annet som har med stillingen oppe å gjøre. Jo, men det har vært åpent her, vet du. Ja, bare for å ha en kamonettfok i det eller annet. Ja. Nå er det i dippen. Sånn bør det. For å støtte åpningen. Det er sikkert så du taket deg så også, da. At det var... Antageligvis. Her er
Der er det bor, da. Det er utstrøtid. Men varmeovnen, den må jo vært til den andre delen, tror jeg. Varmeovnen må ha vært bort til det der dekningsrommet der, tror jeg. Det kan ha vært et lag, jeg vet ikke. Det kan ha vært et vakt, tror jeg. Hvis jeg har hatt den oppe, som du sier da. Hvis det har vært noe hake. Det begynner å ligne veldig lignende for det som i Langesund. Ja. Har du på hver sin side, da har du en bare skytningsbunker. Mm. Og så har du den andre som ser mer som fordekning i bakgrunnen. Ja, de er bort... Det er hestene der. Ja. Men du er den første bunkeren nesten du begynte med, men det var den der... Ja. Den i Langesund, der det står ved ris bak skiltet, vet du. Ja, det stemmer. Jeg visste ikke om det på andre siden av veien noe for år etterpå. Hvorfor? Det var så gjengrodd der at det var fysisk mulig å se noe. Nei, det er sikkert bare vært av vakten. Ja. Samme her borte... Sikkert bare vakten, vet du, tilfølgelig. Der går originalledningen ut av muren, da. Så kablene der. Altså der. Eller fra samme tida. Ja. Mm. Da er det ikke noe mer her, tenker jeg, så vidt jeg vet. Nei, det må jo gjøre sånn der da. Og der borte, ja. Den andre siden, da, det faen ikke stengte på meg litt, ja. Så fylte igjen med takstein og murstein til. Så går de løpegravene rundt der, ja. Jeg vet ikke, jeg har ikke vært her før. Må nok traske litt, ser ut som. Men det så ut som om det var noe på siden av det. Men er det som jeg trodde, tror du? Nei, det var ikke noe sementmur i hvert fall. Hæ? Nei, det jo muren frøst da. Ja. Ja. Ja, det 10-5 minutter. Åh! Det gamle folk var med i dag, altså. Jeg skal ta gå rundt fjellet og se om det noen åpninger på baksiden, tenker jeg. Det er god sikt utover her også. Om det ikke var så mye trær. Jeg tenkte den der utsikten de hadde der. Da hadde de mye tyst nå, vet du. Ja. Så utover når jeg sto på begge utfordringsfolkstandene. Fy faen av plass du hadde da. Mm. Bare ned og se om det noe i forkant her. Nei, det bare en sånn fjellkant. Men det her, borte det her, er det jo i hvert fall mulig å kunne gå ned. Det var russene som drev det for deg. Ja, det var russene, ja.
Da ser du de der krokene som hang kamuflasje nett over for vidt. Jeg ser på det som ene her, som det ikke mange av dem ser igjen fra hele ventilene der. Ja. Det er gitt det filmet. Ja, jeg har ført det, det er mer. Ja. 45 år. Ja. Det er utrolig å gå fra folk på. Ja, det er jo dyrt, like. Altså, det er fælt å si det, men noe kunne du være en svinhasse. Ja, det er... Jeg jobbet i Bergen, og da hadde vi jo fått en bord av, som var til ubåtbasen. Ja. Og der var det jo samme velgingen som tatt i dag. Da hadde vi bordet av en 3 meter ned, og ble av en halv grad i bordet av kassen. Det var noen forening som tok over hele greien. Ja, så de ble håndtert, fikk juling og akkurat hele bordet her. Der har det vært hengekøyer. Der har det hengt et eller annet. Sikkert hengekøyer. Der har det vært kabler. Ok. Og så hadde jeg en onkel under Drammen, og han var i NS. Han var fra samling, ja. Ja. Jeg skal ikke si så mye, for vi hadde... De kom fra en gård opp i Sigdal, eller fra Odum, da. Ja. Det som var for vårt, så vet jeg... Er det noe som har vært i bunken, da? Og da var bestefaren min. Han var vanlig mann. Og du gjorde noe NS. Med tiden vi flyttet, så broen, altså bestefaren min, og holdt vakt over broren sin og jobbet og gården gav til ham. Og hagle til pappa. Det var flaut å stå på faren. Faren og pappa bunkeren. Pappa da. Og broren. Men alle de gutterne på den siden, de ble pengefolk etterpå. De måtte vi her og klarte seg bra, mens vi andre, vi... Her gikk jo en filtre da. Jaha. Det er jo hele det området her. Ja. Du skulle sette folk inn i den åsen her, da. Og det var sånn, ja, var vel... Der? Har du jogget den? Ja. Jeg kom til å tenke på den da jeg fikk se den der. Den var vel 10 meter brei, tenker jeg. Litt av en ball, det. Det var tre sånne... Tre stolper, som sto med 2-3 meter kabelen. Ja. Der borte her, da. Den gikk opp her. Det er ikke veldig annet. Og så var det... De på begge sider. Aha. Han var liksom sånn, så sånn. Oh, ja, så han gikk sånn? Ja. Ja, ok. Så den gikk rundt hele området. Hele området, ja. Da var liksom, det var den de handlet hundre for... Men dette er jo fra den... Det er jo du forteller, det er jo fra den siden. Der ligger ballen der. Ja, ja. Bestefaren min også var jo i Milorg under krigen. Akkurat. Og han var oppe i Telemark. Mellom Skien og Porsgrunn. Der er det også mer pink, tror jeg. Ja, mye pink til det der, altså. Enda så mye som vi kjørte bort her. Ja, jeg kan tenke meg at dere kjørte bort mye. Det er bra, det er Rødavik. Det er en sti opp til venstre. Der, ja. Da
hvis det litt lenger fram. Ja. Han har blitt nok mer tråkka. Ja. Da jeg på eiendom, en annen mann på eiendom. Oi, oi, oi. Nei, nei, uff. Nei, det broren min som har det på. Har du det greit? Da kommer vi godt ut av den her gangen. Ro, her er det tøv. Ja. Ja, det går en vei ned til huset igjen der da. Ja, men vi skal gå litt helt frem. Ja. Jeg så det var stier den veien og den veien. Ja. Det er artig med ting. I hvert fall hvis du får... Der, ja. Det var mange, ja. Oi, yes. Se her da. Da kan vi gå inn, og så kan vi gå opp. Ja, skal vi se. Yes. Da må vi først ha med lyset da, så ikke vi... Ja. Først må vi få lyset på. Ja, der er alt i hvert fall. Det er litt smert, vet du, hvis du har på noe. Ha det kalde øyne her også. Det er lommekjent, du. Her. Sånn der, ja. Minnere. Nei, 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 det er her, det er her. Nå henger det på med oss, du. Her er det ut, da. Ja, ok, så er det et rom her. Ja, for kjente bare, slå opp den og kom inn her nå, dette er det. Ja, det er nesten samme som den er borte i gata, du. Det er nesten samme som den som er borte på fjellet her, borte i veien der. Med lys igjen. Da er vi i sand. Nei, det er helt rolig der. Det var litt mye vann på meg her. Det er godt jevnt. Ja, det var godt jevnt. Nå kommer vi opp på toppen av fjellet. Det er han på den andre siden. Er det broren din eller? Det er ikke. Skal du lyse? Ja. Ja. Det er flott utsikt oppe her. Det er bare flott utsikt, det. Det er som du sier, vet du. Det er ikke mange meter du skal opp hvor du har. Oversikt.
Det er sånn som de lager av munisjonen, ikke det? Ja, så går det trapp ned der. Ja. Det går med du som er sprek. Jeg vet ikke. Jeg går heller rundt etterpå, tenker jeg. Nei, vi går ned her. Skal vi skal ned her? Ja. Det er sånn sitt på den utsikten. Men dette var rent. Det er jo ikke noe rart. Det kunne jo se hele verden. Ja. Fitt. Så dere to brødre har vært der i bunkers, dere nå? Ja da. Fordelt jevnt. De haihjertet tok hele åsnabben her hele veien bortover de, altså gjorde som de ville. Ja. Ja. En stilling. Langt opp i bok. Det er så, tenker jeg. Der. Nå gidder ikke jeg stå der, for det er så mye. Vent litt. Sett deg inn her. Nå filmer jeg med fotoapparatet. Her er en MG-stilling og en løpegrav bort hit til den forrige siste MG-stillingen. Så bare hoppe ned først. Der ja. Det var en sånn stilling helt ut på tuppen der. Ja. Og der ja, ok. Ja, jeg måtte bare så se i full fart. Kan jeg se på låsen der? Nei, helt der. Det er sånn, altså hva? Det er ikke Ja, det var rett på håret det da. Ja, det var det. Ja. Hadde du vært der det skulle vært, så hadde du jo vært steil der. Da kunne du gått gært. Da hadde du gått gært, ja. Altså. Så det var det hun tror jeg hadde snakket med lensmannen etterpå. Jeg regner med det. Ja. Hva er sånn, det med stillingen? Det var jævlig langt ned til den grunnen. Jeg vil ikke klappe på de jævla strenene igjen. Det er i hvert fall en MG-stilling. Sånn, det er på andre siden av stillingen. Nå går vi ned. Nå skal jeg ta noen bilder i den hula, så er jeg ferdig. Det er fjellhallen heter det da. Ja da. Der er den stillingen. Kommer det om et minutt. Den trappen oppe og den der første stillingen, den holdt på å gå i etter i sted. Ja, to av de merket jeg begynte å bevege seg, vet du. Det er vel at den gangen der så var det jo mye lettere enn det folk har nå, vet du. Jeg er ikke den som er lettast. Ja. Der er det noen greier nå. Hva er det for noe? Der vi gikk inn. Ja, det er fjellhjul da. Ja, og der ved døra. Ja. Ja.